Bare gå gjennom tankene dine nå. Nei, det litt uvirkelig. Jeg hadde ikke forestilt meg det helt tatt. Så mange bra spillere, og så var jeg den beste, liksom. Så, nei, jeg bare, det var jo, må ha litt glid også, men det er helt, føles helt fantastisk. Hvordan gikk headsupen? Jeg var ikke så lenge, men han gikk bra, for å si det sånn. Jeg kan vel ikke si noe annet. Kona di står her ute, og hun, vi har holdt henne med selskap, hun har vært så nervøs. Tenker du å gjøre noe spesielt med henne? Får en del av kaka hun også, da, så får vi kanskje ta en ekstra ferie eller noe annet. Hvordan har det vært å spille for Betsson, synes du? Nei, Betsson er best, så da bare en ære.